you have to buy your season ticket. Yeah, wow. You're going to score a lot of goals there, and you're going to score a lot of goals there. Yeah, sure. Nå skal Kristoffer Bon Suba og jeg vise dere den beste gjenværende sesongkortet. Er det de to ytterste setene? De to her. De to, 1, 2, 3, 4. Close to the pitch. You can almost hear the players breathe. Yeah. Oh, jeg gleder meg til å se sånn. Kristoffer. Beautiful view of the pitch. Yes, very beautiful. Very. Yeah. Let's sit down and try it. Yes. It's perfect. Yeah, wow. Ni plasser på rekke og rad bortover her. Fantastisk utsikt utover stadion til kompisgjengen eller venninnegjengen eller til familien. For bare 99 kroner i måneden så kan du stå her i hjertet av Sarpsborg stadion og heie guttene fram. Sarpsborg! Kjøp sesongkort. Vi trenger så mange som mulig på tribunen. Rad 11, 49,50. Nære hemmeklekken, nære banen. Flott oversikt. Her på jernbanetribunen driver guttene gjørklart tribunen til seriestart. 16-19 på den raden her er ledig. Familierabatt 10%, 1900 kroner for et sesongkort eller 159 kroner i måneden. Og du blir ikke møkket i rumpa når guttene har vasket ferdig her. Altså. Fra 32 og bortover her, ledig, nære kiosken, nære trapp, flott utsikt, ingen stolper som er i veien for noen ting. You have to buy your season ticket.